President, i skriftlig spørsmål så har statsråden svart meg, som hun nå sa på talerstolen også, at søknadene ikke behandles på grunn av et grunnet opphold, jamfør forvaltningslovens paragraf 11 av første ledd. Og statsråden skriver videre i svaret at grunnen er at det demokratiske flertallet har skiftet. Lovene i dette landet gjelder til de er opphevet. Er ikke det et prinsipp vi skal hegne om? Statsråd Brenna. President, det er et prinsipp vi skal hegne om. Og denne loven inneholder jo også en mulighet for med grunnet opphold å stanse behandling av denne type søknader, som er i tråd med loven. President, det er jo sånn at når en skole først blir godkjent for å starte og drifte, så har den godkjenning for alltid. Og derfor er dette et spørsmål i kategorien når tannkremen først er ut av tuben, er det vanskelig å trykke den tilbake. Jeg hører jo, president, at flere av representantene her er inne på å si at fellesskolen jo er normalen, flertallet av elevene våre går der, det er hovedregelen i Norge. Allikevel så vil jeg understreke at de siste årene har jo tendensen vært at vi oppretter flere private skoler, mens det legges ned flere offentlige skoler. Det betyr, president, at alle de som nå sier at de er for fellesskolen som hovedregel, også bør være enige i at det skal strammes inn. Fordi på et eller annet tidspunkt så krysser disse to grafene hverandre, og da vil ikke fellesskolen lenger være hovedregel. Og derfor mener jeg, president, at det er riktig å sette frysloven i virke slik som vi har gjort i påvente av ny lov. Hagerup. President, jeg takker for svaret og ser at vi er uenige om forvaltningsskikk og at statsråden velger å snakke om profilskoler i det store. Men utslag av regjeringens håndtering om å fryse søknader er jo ikke bare en diskusjon om lovmessighet, forvaltningsskikk og lovmessig presedens. Det betyr jo også at en rekke folks dedikerte innsats og arbeid for å skape en skole. De har lagt en søknad, de har hatt en plan for potensiell bygging, ansettelse og igangsettelse av skoletilbud, noe som krever en enorm innsats. Disse personene som har søkt og skolene som har søkt opplever jo at en drøm om å få på plass et viktig skoletilbud brått ble forkastet i statsråden og regjeringens kamp mot private initiativ. Kan statsråden se at det å stoppe disse legitime søknadene oppleves som svært urimelig for disse menneskene som har jobbet lenge og godt under det som er et gjeldende regelverk for å oppfylle krav og kriterier? Statsråd Brenna. President, jeg synes det er bra at mange mennesker følger drømmen sin, også når det handler om å for eksempel etablere en skole. Allikevel, president, så antar jeg at den som har tenkt å søke om å starte en skole også vet når det er valg i Norge, og at kanskje man ikke blir så overrasket over utfallet av et valg kan medføre konsekvenser for det en har tenkt å få til. Allikevel, president, så er jeg egentlig mest opptatt av elevene, de som eventuelt skulle søkt seg til disse skolene, og til dem vil jeg si at jeg håper de allikevel får en positiv opplevelse ved å gå i en annen skole enn den de kanskje hadde sett for seg. Mitt løfte, og det tror jeg det er flere representanter i denne salen som deler en ambisjon om, er å gjøre alt det jeg kan for å bidra til at den offentlige skolen skal være så spennende og variert, at det oppleves som godt å gå der allikevel, selv om man kanskje hadde sett for seg noe annet. For å lykkes med det, president, så er vi avhengig av å bruke de store ressursene, de ressursene vi har i skolen, i den skolen hvor de fleste elevene går, og det er i vår felles offentlige skole.